Hei sann, folkens, og velkommen tilbake til Spin Tires. Jeg har fått tips om en ting jeg ikke hadde peiling på. Fra Ortem The Gamer så fikk jeg beskjed at alle biler har faktisk vinsj. Så her kan jeg selekte vinsj source. Så kan jeg sette den fast der, for eksempel. Og så kan jeg vel, jeg tror det er F. Så dreg han. Yeah! Og så kan jeg release han. Veldig, veldig greit å vite. Som sagt, jeg var ikke klar over det. Så det... Oi. Det skal vi få brukt. Men, skal vi se. F1. Hvor er det vi skal hen? Vi skal vel egentlig... Der er en garasje. Hva er det som står her? Er det en bil? Det er vel en bil som står her. Jøp, det er den her. Ok, greit. Men, vi skal av gårde kåre med delivery 8. Vi skal levere 8 stykk her, etter det jeg skjønner. Så det vi må ta og gjøre, det er å kjøre på med han her. Ah, shit. Går det bra, eller? Differential og all-wheel drive på. Så skal vi ta og... Oi. Hvorfor er ikke disse her festet skikkelig nå? Eller er det bare... Jeg tror det er bare grafikken som er sånn. Skal vi se. Jeg har bare ikke lyst til å tippe. Det ser jo ut som vogna bak her skal tippe hvor tid som helst. And I do not like that shit, da. Hvorfor er det så ekkelt å kjøre? Han brekker på av. Skal vi se, vi skal opp her. Så var det jo det jeg tenkte, å komme meg opp hit. Ja, så vi må bare prøve på det. Nei, nå setter jeg på handbrekken igjen, det skal jeg ikke gjøre. Men så er det dette her ekle partiet her da. Kjem vi oss igjennom. Uten å... Jeg ser jo ingenting. Shit, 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 shit. Der tipper vi over. Lost. Nei! God damn it! Ok, hvis jeg nå da... Her ser ikke du så det er noen veier. Nei, vinsj. Eller er det fordi at vi har kødda til alt advanced? Vinsj off. Engine stalled. Greit. Jeg tror jeg må prøve å få handen tilbake igjen til... Hvordan var det jeg resatte da? Jeg må inn på mappet i hvert fall. Hvis jeg trykker på garasjen igjen. Rescue truck, sånn. Ok, da må vi bare prøve å kjøre på nytt igjen, ned. Nei, vi kan, trenger vel egentlig ikke å kjøre dit. Vi trenger ikke å kjøre ned igjen der som vi var. Map. Logkiosk der. Vi var jo her nede med lumberen. Ja, det er vel kanskje der vi må hente. Det ser ut som det er der nede vi må hente. Vi må ned hit og hente. Ok. Hvis det er en annen vei vi må kjøre, egentlig. Si gjerne ifra til meg. Let's do this. Come on. Kjører rett vei, ikke sant? Ja. Men greit. Vi må... Jeg vet ikke om det er noen andre måter å få festet ting bedre på. Eventuelt om det kanskje er noen andre plasser nedi her der det er... Cloaking, cloaking, objective, log, kiosk... Jeg har litt lyst til å... Det var ikke han jeg skulle ha. Jo, var det han?
Jo, det er han. Greit. Advanced. Kan vi slå på... Hvordan slår vi på lysa igjen? H, der. Oh, ja, han er jo... Det var han som var ødelagt i det her, ja. Hihi. Nei, vi kan ikke kjøre med han da. Vi må ha... Skal vi ta han her nå? Han her er jo ganske oppegående, for å si det sånn. Skal ikke krasje sånn at vi ødelegger han. Jeg tenker vi skal ta bare se litt, eventuelt åpne opp disse cloakingene. Jeg trenger ikke differensialsperre på en sånn vei som det er han vel. Jeg regner med at det skal gå greit. Nå tenker jeg vi skal opp til den logkiosken, eller skal vi prøve å ta den cloakingen her? Vi prøver å ta den cloakingen der. Come on. Han høres ikke helt frisk ut i denne bilen der. Åh, bump. Så da skal vi opp gjennom her vi da. Ok, da switcher jeg til 1. Vi har på lys. Differensialsperr. Vet du hva, det er teit å kjøre med denne bilen her. Han har ikke firehjulstrekk. Eller all-wheel drive, så det heter. Så jeg tror faktisk vi skal ta en annen til akkurat den biten der. Så denne her kjører vi opp til logkiosken. Nå er det litt frem og tilbake her. Beklager det, men jeg bare prøver å se hva jeg, hvordan jeg skal gjøre ting her. Det er det det går på. Så nå tror jeg... Jeg tror denne røde streken viser at okay, det er logkiosken, så vi skal bort dit. Så da skal vi inn her. Så her er jo tømmer da. Så vi kan jo faktisk hente tømmer her. Kan ikke vi det da? Long, medium. Men jeg kan ikke hente med denne her uansett. Skal vi se, er det noe her nå? Nei. Greit. Det er en vanlig sand. Det er den som er ødelagd. Hvorfor teker jeg den hele tiden? Logkiosken er der, logkiosk der. Jeg tror jeg skal kjøre denne her. Og så få... rett og slett få den opp igjen på veien her nå. Og kjøres da så åpner disse cloakingene. Før vi begynner på noen ting annet. Dette her er ikke lett. Men det er greit, vi er nesten på veien. Der er vi på veien. Goody. Hva vei er best å kjøre for min del da? Det er... Ja, vi kjører ned her vi. Come on, baby. Sånn. Jeg liker denne bilen her da. Den er faktisk ganske grei å kjøre. Så nå kan vi slå av differensialsperra. Vi kan slå av all-wheel driven. Det trenger ikke vi. Så da går den faktisk ganske bra fort. Er det ikke noen speedometer, er det? Nei. Faktisk ikke. Ikke jeg ser i hvert fall. Men det viktigste er jo det, vi skal jo levere disse tre da. Så vi må bare finne en plass der vi kan fylle på igjen med trær. Det var så irriterende når det tippet over sånn som det gjorde. Skal vi se, på med all-wheel drive, og vi trenger ikke helt ennå. Vi skal kjøre inn her. Diffen på, all-wheel driven på, så skal vi gruse oss igjennom dette her greiene her. På med headlights.
H. Skal vi se. U. Det stemmer, det er meg. Så hvis vi kjører videre bort gjennom her, så skal jo egentlig denne... Kanskje litt vanskelig å finne den nå, da. Tenkte ikke jeg på. The cloaking stuff. Nå er vi på djupt vatten, altså. Eller i gjørma. Ja, så da skal vi egentlig inn gjennom skauen her, vi. For å finne denne cloaking-greiene. Jeg vet ikke helt hvordan det blir tatt imot. Han tåler jo litt i den bilen, da. Ok, jeg tror vi bare kuler han litt der. Vi skal ta og... Siden det er mørkt nå. Skal vi ta den her. Headlight. Start engine. Alt er på. For det er det jeg lurer på. Går det an å kjøre over her? Nei, det blir vanskelig å kjøre. Komme seg ned her og kjøre over. Så vi bør egentlig komme oss ned hit, kjøre over der og så ned gjennom. Men jeg stikker ned her, henter lumber i hvert fall. Jeg tror vi må det. Jeg er ikke sikker. Si gjerne ifra i kommentarfeltet om jeg må helt ned dit, egentlig. For hvis det ikke, så kaster jeg vekk fryktelig masse tid nå. Men nå kjører jeg i hvert fall ned der, så får vi hente det første lasset, og se om vi kommer oss videre med det. Jeg håper nå det, i hvert fall. Måtte bare se hva vi hadde. Så har jo ikke vi den største... Kanskje vi skulle ha lagt kranen opp på tømmeret, sånn at det hang fast litt. Gir ikke den ned nå? Nei, ikke helt enda. Nå har vi fuelen nedi her. Det er så vanskelig når det er mørkt. Kjenner ikke meg igjen noen plass. Så bruker han en del diesel også. Jeg regner mer dieselbiler dette her, og ikke bensin. Come on. Kom deg gjennom gjørma, bort på litt hardere vei her. I tredje gir, andre gir. You can do this. Han krabba seg ganske bra gjennom, da. Er det inn her, da? Inn her må det nå være. Litt lenger ned, kanskje. Ja, det er litt lenger ned enn da. Der er huset, så det skal være vis-à-vis huset. Så der har vi denne... tømmerhogst-tingen. Så vi skal inn til venstre her. Må ta en litt brei sving, sånn at vi ikke... hekter fast vogna vår. Ja, den er vel ikke så stor, så... Hadde vel ikke trengt å kjøre så ekstremt. Men kan jeg nå... egentlig bare rygge vogna mi opp her? Altså få hekta på et eller annet. Prøvde jeg å få rygge den opp, det ble så lett. Sånn, skal vi se. Eller må jeg ha på en... Ser ut som jeg må ha på en kubbe før jeg kan gjøre noen ting. Medium. Log. Spawn.
og gjøre kort. Skal vi se, da skal jeg kjøre advanced, crane, ok, hvordan var det jeg gjorde dette nå igjen? 5, 6, bare veive jeg musa rundt omkring overalt her. Skal vi se, 4, nei, 5, position anchor, 6, push anchor, 7, 4, 3, 4, what? Der har vi han, haha! Ok, nå må jeg bare huske hvordan jeg gjorde dette her. Sånn. Kunne jeg svinge denne her på noen måte? Ok. Tre er bra, kraner, ja. Oh my god! Der har vi rotate. Nice. Ok, skal vi ha den opp igjen der litt. Vi skal ha den inn sånn. Skal vi ha den ned, ned. Så hvis vi nå tar 3. Nei, 4. Sånn. Vi skal ikke gjøre den, vi skal gjøre den her. Sånn. Ja, dette er jo en svær log da. Vi kan ikke kjøre den store. Vi kan ikke det. Vi må ha medium, vi. Ja, ah, ok. Opp, vekk med den her. Sånn. Medium, spawn. Sånn. Ok. Ned. Ei. Ei. Sånn. Ja, det var ikke lett det der, altså. 4. Sånn. Ok. Need to position 3 more to load up. Ok. Så jeg må ha 3 stykk. Right. Sånn. Så skal vi ned. Og så skal vi inn. Hvis jeg bare åpner nå da. Nei, 4. Bang. Så den er ok, den er godkjent. Nei, ikke, jeg tar 5. Push anchor. Sånn. Herregud. Nok en gang. Sånn. Nei, tilbake igjen. Bort. Ned. Opp igjen. Ned nå. Opp igjen. Ned. Sånn. 4. Bang. Og opp. Og rundt. Sånn. Nei. Sånn. Det ble litt for langt. Har vi han der? Der har vi han. Åh, sorry folkens. Jeg er så dårlig på det her. 4.
Nei, han er ikke skikkelig. Pokker. Greit, vi må ned. Fire. Og fire. Ikke godt nok. Der er godt nok, tydeligvis. Av en eller annen grunn. Greit. Så da må vi ha en til, eller? Position one more. Sånn, så svinger vi den dit. Så skal vi svinge denne kamera-anglen vår hit. Yeah! Getting the hang of it! Yes, I am! Tror jeg, kanskje. Jeg lurer på om jeg skal svinge den hin veien. Litt for masse. Sånn, innpå her. Svinge den litt mer sånn. Så skal vi ta den litt inn. Nei! Kan svinge seg fra nå, da. Sånn, inn her. Og fire. Kom an, funk. Nei! Ok, jeg tar kanskje litt snarveier, litt for mange snarveier. De ligger jo ikke bra i det hele tatt, disse her. Sånn! Da er faktisk den ok. Så da skal vi ta 7, 6, nei, 6 var vi tatt. Oi, så visst den. Og 3 vekk. Så hvis vi nå tar vekk advanced, rygger oss bak her. Og så tipper vi. No! Are you freaking kidding me? Position truck properly. Engine stalled. Oh my god. Log kiosk, distance, blah, blah, blah. Ok, har vi noen mulighet til å få denne her opp? Vent da, detach trailer. Og vi får ikke... Nei, for vi får liksom ikke... Hadde bare kunnet brukt... Brukt den kjekke tingen min der. Det går ikke! Goddammit. Ok, folkens, jeg skal komme ned igjen her. Jeg skal få laget til et nytt lass til neste episode. Uten å tryne den og dette og sånn. Dere skal få slippe å se meg kødde til det her enda en gang. Altså, nå har han selvfølgelig hektet seg fast i den bilen der. Kjempegøy. Så, ja. Jeg skal... Jeg skal få fikse dette her til neste episode. Men frem til den tid så må dere ha en fortreffelig kveld videre. Se her, den vogna jeg har på da. Damn, vet du. Damn, vet du. Men ja, som sagt, fortreffelig kveld videre, folkens. Og så snakkes vi på i neste episode. Ha det bra.